Han hadde et stort, flott rom med sine ting i, stort sett. Jeg opplevde rommet som en utvidelse av min egen stue. Og levde på en måte sånn også. Slang meg ned på den lille sofaen han hadde, og det var ja, egne bilder og ting av møbler. Vin sto i skapet. Hadde vi lyst på det, så tok vi det. Leste avis sammen og bøker sammen. Jeg leste høyt. For jeg forsto etter hvert at det var vanskeligere og vanskeligere for han å lese også. Ja, stemmen ble dårligere og dårligere, og det var vanskeligere og vanskeligere å forstå hva han sa. Så kommunikasjon var etter hvert litt uhåndterbart, og det var nok fryktelig vanskelig for andre som kom på besøk. Så jeg ba folk ringe til ham, mens jeg var til stede, så kunne jeg på en måte prate for han. Men han hørte på at vi snakket sammen. Og det var litt sånn gjorde jeg det når folk kom på besøk også, at jeg ble litt, hva skal vi kalle det, en slags tolk. Samarbeidet med sykehjemmet var litt sånn, man føler seg litt fram i begynnelsen, og så begynner man å kreve mer. Og jeg var veldig opptatt av at vi skulle ha rettigheter, og her skal det være verdig, og jeg tenkte ikke så mye på økonomien til sykehjemmet. Det tenkte sikkert sykehjemmet veldig mye på selv. Men etter et par år på sykehjemmet, så gikk det seg til, og da ble det mye roligere, synes jeg.